så har det en herlig stuss til Daddy Spoiler Master og måtte mot Danilo Alsaid. Kan vi få en god første touch her? Danilo Alsaid, han bruker tid, men han like iskald som Daddy Spoiler. Og det da på disse overgangene hvor Sandefjord bruker tempo og skyldene når de får muligheten. Sesongen. Komsson vinner duell, og se her på Daddy Spoiler. Han skjønner at kompisen, han kommer i et voldsomt driv der. Alsaid som samling.